kjeder meg sånn. Hva skal jeg finne på? Jeg vet det nå. Jeg går og banker på sin nabo, og når han åpner døra, så sprenger han blodet ballongen her. Det er en ballong. Den tåler ikke mye, men det er bra. Da står jeg rett utenfor den. Og når jeg banker på den, så smiler jeg ballongen. Good for you.